Sånn, da vi i hvert fall on the gang. On the gang. Så var det Ivin. Da kan vi gå live. Kjøre på. Ja, vi har forsøkt lyd ut, oh, ja. Så vi har sittet og pratet, uansett. Ja, ja. Tett. Vi har ikke sagt noe slutt, tror jeg. Nei. Kanskje. Muligens. Slutt å dvele, nå det tid for saft og svele, med en vakker rose og en tulipa, Bjørn og Jan. Hei. Svensen og Bjabbe, den neste timen din skal vi knabbe med elskens skytprat om gaming, samfunn og mat. Da er det bare å ønske velkommen, slutt å dvele. Ønske hjertelig velkommen til Saft og Svele med Bjørn Magnus Midthaug og Jan Martin Svensen. God dag. Hei. Hei. Lenge siden sist, snikkers og tvist. Ja, det skal være snikkers og tvist. Åh. Hvilke eventyr har du vært på? Hæ? Hvilke eventyr har du vært på? Jo, forrige gang skulle jo egentlig gått greit, men jeg fikk da en så uhyre sen time til tannlege. Ja. Og da skulle jeg rotfylle. Såpass, ja. Og det skal jeg si. Det er første gangen jeg har opplevd sprøyteskrek uten at det har vært sprøyter involvert. Ok. For jeg ble jo stabba 447 000 ganger med bedøvelse her og bedøvelse med der, og faen ikke måte på. Noe som er gøy å finne ut også, at jeg er resistent til, til bedøvelse. Ja vel. Bra. Så det som da bare skulle være en 10 minutter pluss for å kikke i gang den, det ble en halvtime pluss. Funket det til slutt, eller? Ja, til slutt. Det bare veldig saktegående. Så det måtte seg en... Og så en liten stund etterpå, så var vi i gang. Du var ikke så hypet på adrenalin, da, at du rett og slett bare... Nei, nei. Jeg tar jo så jævla lugn igjen når jeg er hos tannlegen. Ja, du gjør det, ja. Men det var når han begynte å dra ut en fil, ja, som liksom skulle ned i tannrota, og så begynte han å dra opp skruer som skulle ned i kjeften. Da, når jeg så de, så var det sånn, å Gud, dette er ikke greit. Altså, jeg må innrømme, jeg hater jo tannleger av ja. Alt på denne jord. Ikke på alt på denne jord, det var jo litt hardt, men jeg er ikke glad i tannleger. Blitt glad i Toril, skal sies. Ikke glad i rotfylling heller, men det er en ting med rotfylling som jeg faktisk, ja, som jeg faktisk liker litt. Skal vi høre, se om du liker det samme, må på det? Det er faktisk den fila som de filer røttene med. Ja, fordi det følte, altså jeg trodde det skulle være så inn i helvete vondt. Ja, det er det ikke, det føles tilfredsstillende ut. Ja, jeg, altså, hvordan jeg klarte å forklare det i min, skulle du si, drugged up stupor til min tannlege, var at det kjentes nesten litt ut som elektrisitet i tannregionen. Det liksom, det hilte litt, akkurat som at det var en sånn, sånne bitte, bitte, bitte små fingre som bare, det var sånn, wow. Kiler deg litt på rotet, jeg vet ikke, det virker som det passer så perfekt, og liksom jeg ser for meg det er så digg å gjøre det også som tannlege. Og liksom skrape ut den lille kanalen. Jeg vet ikke om... Ja, nei, det var litt ubehagelig for min del, fordi han... Tre av disse her han tok, gikk liksom helt knirkefritt med denne fila. Ja. Men så var den siste, skutt å si, vanskapt beyond perfection. Så... Når han da begynte å liksom skulle dytte ned den skrua, så var det fortsatt 3 millimeter igjen med nerver. Jo da. Og når den
stakk liksom inn, da, da kjente jeg at jeg archa backen min litt. Det var sånn... Ja, den var kjip. Hva? Kjente du smerte? Ja? Mek snodig. Så gikk jeg ned med den der våledritten igjen, og så, åh, shit, ja, den var bare helt gimmos, den i forhold til resten. Så, then we go again. Han ble jo enda ikke ferdig med Nei. Den tanna. Nei, så du skal ha en tur til. Ja, det er satt av 2 timer neste gang. Au da. Åh, jeg gleder meg. Nei. Men det må gjøres. Det må gjøres. Jeg... Og det skal sies at... Som sagt, han er jo ikke ferdig, så det er fortsatt det der hvite kømme på toppen, må man si. Men ikke noe ising eller noe dritt i den tanna enn så lenge, og det er deilig. Ja, det er digg. Jeg var jo hos, min siste tur hos tannlegen i går. Det var etter hvor mange ganger jeg har vært der nå, siden jeg var der første gangen i mai eller juni når det var. Det er vel sikkert, jeg har sikkert vært der 10 ganger eller noe sånt nå. Kanskje ikke så mye. Jeg har vært der nok, men nå skal jeg ikke tilbake på en stund. Hurra! Det er stas. Jeg kan jo sjekke, hvis jeg har vært flink da, til å legge inn alle tannlegebesøkene i... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Ok, det var bare 7 ganger siden 21. mai. Jeg mener det er lenge nok, jeg. 7 ganger på 3 måneder. Ja, det... Uff... Det er absolutt nok. Ja. Jeg skulle ikke si, jeg vet ikke om min er eksepsjonelt snillig, eller hva det er for noe, men han setter av relativt lang tid i mellomslaget, så at det har jo vært mye infeksjon og drit. Det kan være det, at han bare ja, åpner opp, skyller opp, planter ned, og så lar vi den kose seg til du skal... Ja. Ja. 8 ganger har jeg vært der for å da også den der rotfyllingsfaen som jeg har i seg anerkjæringen gjorde. Ja. Nei, det var egentlig at det var litt som skulle fikses da, så hun fant vel... jeg tror hvis hun ville, så hadde vi nok satt opp en gang i uka. Men jeg sa, kan vi please ha en uke på en uke, så slipper jeg å på en måte... Ja, det er jo ikke digg, det er ikke gøy, og det er heller ikke godt. Nei, det er... Når du slutter å gjøre vondt, så blir det bare jævlig kjedelig. Og litt skummelt. Ja. Den skulle til å si siste tanna som ble dårlig, den var liksom grei. Fordi den hadde liksom... Det var den siste som begynte å bli dårlig, så da hadde jo den også blitt den siste som liksom begynte å få dødt vev, eller døde nerver og sånn. Ja. Så den var egentlig bare å skjule, og så begynne å stappe full av denne her kømme som vi får. Ja. Og denne nelliken, som er... Det er så rart at det smaker nellik. Men den gamle tanna, den første som jeg liksom måtte få sånn der nødhjelp på arbeidernes dag av alle dager, ja. Den hadde jo begynt å, jeg skulle ikke si, adaptere og kompensere. Så den hadde jo begynt å skape nytt vev. Så når han da begynte å stulle og grave og drite møkk i 14 dager, så kjennes det ut som at han kjørte liksom... Altså, at han bare kjørte direkte sånn knivblad og nåler og drit bare rett i tanna. Det var helt jævlig! Ja, det tror jeg på. Det var et sånt tilfelle der måtte ha. Da måtte jeg ha 2 bedøvelsesprøyter for å i delta at han skulle gjøre noen ting, og selv da gjorde det vondt. Så disse tennene, altså, de kan du faen meg få av meg. Ja, skulle holde. Og så var han jo forklart det også, som gir jo selvfølgelig helt mening, men det sier jo på en måte litt grann om hvor retardert disse tennene er skapet også, er jo det at det er jo liksom, det er bomullsdott, det er sånn der sugerør for å ta opp spytt og all dritten som liksom flyr overalt, og det er liksom som spylestav, og det er faen ikke måte på, fordi tanna må jo isoleres, for det er jo fortsatt så jævlig mye bakterier i kjeften når du driver og jobber med den. At det er den ikke nøye nok, så kan den jo risikere å bare skape en infeksjon til, på infeksjon til, på infeksjon til. Så det er jo det er et jævlig unødvendig sted å begynne å operere, liksom. Ja, og der fikk du sånn runkelklutt rundt tanna, eller? Nei, den faktisk slapp jeg. Du slapp den, ja?
Ja, han sa at vi har den, og den er vist ikke så behagelig. Det litt kjip. Ja, litt kjip. Han sa at det gikk greit, for med da den der, skulle si den der, åh, faen heter det for noe, det der, det spiralen, vet du. Ja. Det synes som vi i underbuksa her, men den sugespiralen som bare lå ned der, pluss den bomullstuten og mer eller mindre en konstant sånn sugetut, var nok til å gjøre kjeften min så knusktør at jeg kjente nesten ikke tunga mi når vi var ferdige. Da var sånn, jeg kan nesten ikke prate, og det ikke på grunn av bedøvelsen, det skulle ikke si, hadde jeg vært i Sahara nå, så kunne jeg ikke ropt om hjelp en gang, tror jeg. Nei. Eller noen andre steder, for så vidt. Nei! Det for tørre i kjeften var det jo. Veldig! Det var jo faen meg sand. Navnet er Sand. Olaf Sand. Ja da. Ja da. Nei da, så da det tilbake igjen, prosident, som tilbake igjen fire dager etter min bursdag. Som da den 18. september. Ja. Ja, for du, er det på den igjen? Du septemberbarn, du. Jeg septemberbarn. Jeg vet at du har bursdag i nærheten av Karl. Ja, jeg ti dager bak han. Ja, av en eller annen grunn så tror jeg alltid du har bursdag i oktober. Jeg vet ikke hvorfor. Du og min mor. Ja. Nei, august det hun tror at jeg født. Nei, okay. Stemmer det. Det jeg som oktober, far din august, og du september. Sånn det. Hvilken, var det 18. du sa? 14. 14. Som en... Og så fire dager etterpå skal jeg til tannlegen. Ja, det var den 18. Lørdagsbursdag, det stas. Det alltid stas. Ja, jeg tenkte liksom at det hører med akkurat det der. Ja, med lørdag. Absolutt. Ja. Så det passer liksom greit også at det fire dager etter bursdagen, for da kan jeg liksom abuse kjeften min, så det griner etter med kake og drit og møkk i 14 dager. Vi er sikkert litt alkohol også, siden det er siden de runde 3-0. Ja, det er sant. Du er jo på rundingen, du også. Ja. Så ja. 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 Da det kanskje greit å pusse ut all den der møkka som skal inn. Ja, ja, det kan være. Vi må også nevne tilkast. Jeg nevnte før, men vi må nevne det igjen. Ja. 6. oktober. Og nå kan vi jo presentere hele line-upen nå. Det da Level Up, Spilledåsene, Red Crew, Spillmatic, Saft og Svele. Saft og Svele. Lulbua, Nerdelandslaget og den ikke ukjente podcasten Slutt klokken 23.00. Den gleder jeg meg til å høre. Slutt? Ja, det ikke sant. Det var morsom. Podcastene dørene åpner og slutt. Og ja, sånn ja. Ja, ikke sant, for de står på programmet de også. Den vitsen skal jeg spare Og etter oss så kommer Lulbo av Nederlandslaget, og jeg gleder meg spesielt til å høre slutt. Den skal jeg bruke som avslutning på liveshowet. Ja. Ja. Jeg tenkte også, vi trenger en av disse podcastene vi kan gjøre narr av, som et lite stikk, for jeg har da også en annen vits. Ok. Hyggelig å være her med kremen av norsk podcast, og så nevner jeg en av de andre. Ja. Sånn ha-ha, sånn klassisk... Da er det vel kanskje nærmest å ta Level Up, da. Ja, siden vi er affiliert med de. Ja. Ja, eller så kan vi ta igjen på Lulbua fra forrige cast. De tullet jo, ville jo ikke tulle med oss, nesten. Hæ? De ville jo ikke tulle med oss, men hva tenkte du? Nei, men det var liksom bare den, vi har, skulle ikke si, kanskje den kleineste halvtimen i mitt liv. Og så er det liksom tropper av scenen, og så er det til kanskje Colosseums kraftighet i tordnende applaus. Så da kunne vi liksom bare... Ja, og så lov vi jo da. Ja, det hadde gått an. Vi kanskje har konkurranse hvor de kan by, de andre podcastene kan by på å være en del av vitsen. Det skal jeg faktisk foreslå. Det synes jeg høres som et godt forslag også. Ja, litt ekstra penger inn der altså. Så ja, har du spilt noe? Ja. Har du spilt noe fett? Ja, jeg begynte å spille Bloodborne for et par dager siden. Ja. Måtte knuse det igjen for å få opp moralen. Funket det? Jeg kom halvveis i spillet uten å dø.
Oi. Så jeg vil jo si det godkjent. Var det en liten del av deg som tenkte nå klarer du det first run, og så ble du litt lei deg når du deva? Nei, jeg var forberedt på det, fordi ja, okay. Det en boss I spillet som heter Martyr Logarius. Og han sånn, han bare veldig sånn notorisk for å tåle litt vel mye, og også slå litt vel hardt. For du kan møte han veldig tidlig I spillet. Ja. Og selvfølgelig gjorde jeg jo det. Så da var det liksom ikke dø en eneste gang, drepe boss etter boss, og bare ja, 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 så kom jeg til han, og så dør jeg 7 ganger på rad. Ja. Og sånn, ja, nei, men dette, det står til forventning dette, egentlig. Men jeg har jo en drøm da, om å en eller annen gang ta mot det, og enten streame, eller ta opp til YouTube et Deathless Run for Bloodborne. Jeg har planer om det. Det har vært nice. Men det bare... Det kommer til å kreve litt trening fra min side, tror jeg. Ja, og litt tid når du dever 7 timer uti, om å starte på nytt. Ja, altså, det var jo takk lov ikke 7 timer da. Det gikk ganske fort å komme dit jeg gikk, men allikevel 5 timer, det er lenge nok det, altså. Lenge nok, ja. Det tror jeg på. Selv så har jeg spilt Remnant From the Ashes. Som jo har blitt beskrevet som en beskrivelse jeg så drittlei nå, Dark Souls with Guns, som jeg okay. mener feil, men spillet var allikevel veldig artig. Det en sånn tredjepersons skyt deg oppover. Ok. Med fiender, naturlig nok. Men hvor det sånn det fiender, du skal skyte fiender, tror du det? Nei, men hvor det litt sånn bosser som litt kjip å ta, så du må lære deg taktikken på, og dodging av angrep og litt sånne ting. Ganske artig faktisk. Buggy, som I ville helvete, og da mener jeg ikke strandbilen Buggy, da mener jeg... Nei, jeg tok faktisk den. Ja, da mener jeg fullt av bugs. Det var jeg spilte da med Christer. Mr. Oof, ja, Mr. Press Waste. Og da, første gangen vi skulle ta bossen, siste boss. Ja. Så, for du har sånne checkpoints som ser veldig like ut som bonfires, skal sies, men de der likevel. Så fryser spillet mitt seg. Eller karakteren min fryser. Ja. Christer kan fortsatt gå rundt. Aktiverer da cutscene til siste bossen. Da jeg med igjen. Ja. Og så skjønte vi ikke helt siste bossen første gangen. Så vi ga litt faen. Tenkte at vi må levele opp litt, eller prøve med flere folk og litt sånt nå. For du kan jo spille med 3, vi var 2. Ok. Så prøver vi en gang til. Da skjer følgende. Jeg aktiverer cutscene. Det går helt bra. Så fryser jeg. I bossfighten, jeg kan ikke ta skade, jeg kan ikke bevege meg, jeg kan ikke bevege kamera. Jeg bare står der. Og så har den sånn... Den bossfighten har 2 fighter. En veldig lett, den andre ganske kjip. Så når du lar de klare å ta første del, så aktiveres en ny cutscene, og da blir jeg med på laget igjen. Det som da skjer videre, følgende. Vi klarer å ta den jævla bossen. Nei! En tredjedel ut I kampen, så får vi quest completed. Vi får alle tingene du trenger for å ta bossen. Bossen lever fortsatt. Når vi endelig, etter et kvarter, klarer å drepe den bossen, så bare forsvinner health barn, og bossen fortsetter som vanlig, tar ikke skade og bare dreper oss. Herregud. Men vi tok den igjen siden og fikk liksom siste cutscene og sånn, men fikk ikke da noe XP eller noe ting for det, for vi hadde jo teknisk sett tatt bossen før. Det er artig. Men hvis de får patcha det, så tror jeg det kan bli litt stas, altså. Ja, så de game-breaking bugs jo... I hvert fall når du spiller med andre, så føler jeg at de mer hysteriske enn det de sånn direkte I veien, på en måte. Ja, det blir litt morsomt. Det mer sånn der... Lolbua, greatest hits. Nei, Rorbua, greatest hits, mener jeg. Ja. Det var på siste bossen, og tror jeg faen ikke, et cetera. Men det er jo ikke helt bra at det skjer allikevel. Det jo ikke det. Skal sies at vi spilte det før release, altså sånn early access dritt, kjøpte nå og få det nå. Det var på en måte sånn det ble. Det var en sånn
Kjøp det før den 15. og spill det fra den 15. for det har kommet den 20. Ja, ok. Men du kan right. også kjøpe det den 16. og spille fra den 16. selv om det ikke var release før den 20. Så strengt talt så var det jo release, for du kunne kjøpe, spille når du kjøpte det. Ja. Så, men jeg håper de lager litt mer litt content og litt sånn. For meg føltes det, selv om det mye mindre i scope, veldig mye mindre, så vil jeg si jeg fikk litt følelsen at dette var en morsom Destiny. Ah, ok, ja. På en måte. Mm. Bare litt mer random bosser og ikke samme spill i det hele tatt. Men jeg fikk litt den Destiny-følelsen på en måte. Bare at det var gøy. Jeg skulle ønske jeg fikk den igjen, fordi jeg skal ærlig innrømme, jeg synes det første Destiny var relativt artig på slutten der. Ja. Når vi tok det der raid og sånn, det synes jeg var ganske gøy. Ja. Når du føler deg liksom involvert i ditt førstepersons spill, det ganske kult. Men det andre... Nei. Ja, jeg likte ikke det heller. Jeg spilte det vel i 10 timer, det tror jeg. Men det var liksom, åh, nå er den samme eventen opp igjen. For 7. gang i dag. Hmm. Ja, og dropper heller ikke noe som jeg trenger deg. Nei, men så fint da. Det jeg hater MMO-er når de time wasters. Ja. Det gjør jeg. Fordi, altså, definisjonen av et MMO, gjerne et MMO-RPG, der hvor Destiny er en hybrid av noe slag, er jo å synke livet ditt inn i et virtuelt liv, mer eller mindre. Ja. Men i det minste, når du liksom, når jeg tar da, en sånn daily dungeon i Final Fantasy 14, for eksempel, så vet jeg at da får jeg sånn 2 eller 3 ganger så mye experience for å gjøre den dungeon om dagen. Ja. Så er det liksom, den tar jeg, fordi da leveler jeg garantert 1 til 2 ganger, bare på løpet av den. Så det liksom, yeah! Men når du gjør den samme tingen om og om igjen, og det er ingen garanti engang for at du får noe fett ut av det, da er det sånn, bare, nei. Ja, det er egentlig... Det er litt for mange spill, eller spill skapere, i min mening, som ikke setter pris på tiden din. Ja. Det er sant. La oss heller ha spill som setter pris på vår tid. Ja, men jeg føler ja. MMO er litt waste uansett. Det blir en grind. Ja, det blir det, absolutt. Så jeg tenker at det å komme til max level i WoW er jo som å gjøre samme ting mens du leser en bok, strengt talt. Ja, det er jo det. Føler jeg. Nå er jo ikke jeg... Bare... Nå er ikke jeg sånn superfan av denne MMO... MMORPG-en. MMORPG-sjangeren. Selv om jeg skulle ønske jeg var det. Det er litt gøy, det der du sier med det å kunne synke tiden sin inn i noe. Ja. Og liksom kuse seg for fullt. Sånn er livet. Det er ikke alltid det funker. Nei, det er dessverre sånn da. Men... One does the best of it. Every day, as much as one can. Yes. And if you can't, you can't. No. Sometimes life ain't a dance on roses. No, it's a... 4 roses. It's a dance on... Spiker mats? Yes, on spiker mats. Yes. And, you know, they say that... Yes... Yes, you know. Yes, you can't have you can't have the cake and eat it too. Du kan ikke ha kaka og spise den. Mm. Som er et uttrykk jeg ikke skjønte, som jeg aldri skjønte før jeg hørte det på svensk. Ok. For da ble det sagt, jeg oversette det til norsk jeg da, siden jeg ikke er ja. Så god på svensk. Da på svensk, allikevel. De kan inte äta tårtan. Ja, de kan inte spisa upp tårtan och allikevel ha lite kvar. Och jag sån ja. Den gav mer mening för mig. Ja, för jag tror det är det när you can't eat the cake and have it too. Så du kan inte ha en kake och spisa den. Nej, fan är inte din eller vad? Nej, aldrig skönt. Ja. Den skönar jag. Men när du får den på det jo, den måten. Ja, det är ju jävligt. Alltså du har favorittkakor i föran dig. Mm.
så det tomt. Jeg synes faktisk den nest siste biten den verste. Ja. For da skjønner du at... For da vet du at nå det bare en igjen. Ja. Etter da må du finne liksom the opportune time til å bare kyse deg med den. Mm. Vet du hva? Det er kun kake jeg blir sånn om. Pizza? Nei. Nei, jeg blir sånn. Fordi jeg blir alltid ødelagt mett av pizza, så det liksom det går greit. Ja. Hvis man ikke blir det da. Det måtte kanskje vært... Men ikke sant, plutselig så vi, la oss si du på pizza-restaurant da, med noen sånne der ordentlige pyngler, som ikke har ordentlige mannfolk. Og så er det sånn, vi fire stykker, ja, en stor pizza må da vel være nok på fire stykker. Så ja, jo, nei, ja, ja, det det sikkert. Og du vil jo ikke være han, unnskyld at jeg sier det feite faen heller, som spiser en stor pizza alene, mens det tre stykker som deler en. Nei, den, vel har jeg prøvd å være han der glupske fitt. Da, som bare starver seg selv hele dagen og så går på pizzabuffet og så skal spise dem ut av huset men det blir jo bare til at du spiser 4-5 stykker allikevel, liksom ja, så dette funker ikke nei, det gjør ikke det men vet du hva, det har jeg lyst til en gang med gjerne med deg kanskje et par andre også og liksom finne en buffet ja som har litt sånn god mix av ting. Ikke Kina, ikke denne taco-buffeten heller, men kanskje noe sånn der sånn noe sånn mongolsk eller noe sånt, sånn som bare har masse kjøtt og div. Ja. Så skal vi spise til det lønner seg. Ja, men er ikke det som heter greia med buffet at det gjør ikke det. Nei, men jeg har lyst til å gjøre det likevel. Ta med så mange at det liksom bare... Nå skal vi spise deg ut av huset. Vi skal spise til eieren sitter bak skranken og gråter. Ja, jo, kanskje. Det sikkert en eller annen klausul et eller annet sted som gjør at de kan køtte deg av tidlig, vil jeg tro. At du som ikke bare kan ete ut av huset. Jeg vet da faen. De stenger jo en gang, da. Ja, de gjør jo det. Men det hadde jo vært litt sånn... Jeg husker ikke hva det var, om det var... Jo, det var Mission. Hørte her om da han tok en liten refresh på gamle tuter. Og da var det et vedkommende. Jeg tror det var noe sånn der heavyweight bodybuilder av et eller annet slag. Som hadde blitt bortvist fra en sånn sushi-buffet, for han spiste for mye. Ja. Og greit, jeg kan forstå det når du betaler da, jeg vet ikke... Si maks 150 kroner da. Mm. Og spiser 100 biter sushi. Da spiser du til det lønner seg. Ja, men jeg føler her at, og dette er kanskje akkurat derfor du gjør det også, det er forskjell på buffet og all you can eat. Ja, for all you can eat, det er implicit i navnet. Da spiser du til krampetare. Ja, men jeg føler, hvis det en buffet, så kan, vet du, dessverre vi tomt. Nå vi tomme, kokken har gått hjem. Ja. Så kan du på en måte ikke kreve mer, uansett. Nei, det synes jeg var greit igjen da, på denne Kina-buffeten vi var på, ja. På Nordbyen. Da var det liksom, å, er det noe med crispy chicken? Nei, ok, forventelig da. Ja, så kom det jo til slutt. Det gjorde det. De fylte jævlig hissig på, hvis vi var der, så det var good shit. Ja. Fy faen. Det er trist. Fy faen. Men en dag, en vakker dag, så skal vi ete i stykken buffet. Yes, jeg gleder meg. Sann mine ord. Ja. I shall truth your words. Truth your words. Mm. Vann, livets vann. Imsdal. Vi ikke sponset, men vi skulle gjerne vært det. Så Imsdal, er det eget konsern? Ja, det vel det, eller er det eid av noen? Ja. Ringnes. Så Ringnes, bare kontakt oss. At det er Ringnes, ja. Ja, ja, ja. Åh, jeg husker han, jeg vet ikke om du har vært borti komikeren Pablo Francisco? Jo. Jo. Så et liveshow var han en gang, og da, han klarte ikke å gi slipp på det at vannet vårt het Imsdal. Det var så morsomt. Ok. Imsdal. Og så var det alle mulige benevnelser på hva det kunne være. Det var sånn, ha, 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 foreign humor. I love it! Jeg klarer ikke å komme på noe morsomme. Imsdale.
Det var liksom bare Imsdal. Han måtte uttale det sånn hver gang. Han kunne ikke bare si Imsdal, han måtte være Imsdal. Imsdal. Sånn som du der Fit Eye Bones skulle uttale black metal bandet Skalle. Ja. Og da ble det Skalle. Skalle. Det må liksom være sånn, er det bare kommer du bare Skalle på alt som er av sånn hard skandinavisk, føler jeg. Ja. Er det ikke bare tølketrommel? Er det ikke bare vaskemaskin, gaffel? Men det kan jo ha noe med at hvis vi hadde prøvd å snakke for eksempel arabisk, så kunne det hente at de også hadde tenkt litt sånn, dette klarer de ikke, jeg jo tullinga. Jeg føler jeg er litt unnskyldt. Oh, you don't know the language that are spoken by maybe 5 million people worldwide. Are you what the fuck? Your language is only spoken by like what 2 billions? And you can't pronounce Norwegian? That's that is Costbear. That's Costbear. Men ja, det er gøy. Det er også den klassikeren i er det X-Files? Trondheim. Trondheim, ja. Og så bare det er også en Carl kan gjengi en perfekt. Jeg husker aldri hva det er for noe, for det er så gibberish. Men det er også en setning i den Bones-episoden som er sånn der, det er to politimenn som prater med hverandre, og den andre ene politimann sier til den andre på norsk, i Gåstein, hvorfor var det hodet du deg? Og det er sånn, hæ? Er du prøvd å si for noe? Hva han egentlig skulle si, hvorfor? Nei, jeg husker ikke om det er akkurat det han sa en gang, men det var noe sånn, hvorfor hadde de det er liksom bare sånn fullstendig gibberish av liksom-ord. Tenker sånn, er dette bare Google Translate? Er det så latskap selv på tv-serier, liksom? Ja, det tror jeg. Altså, nok en gang da, det er 5 millioner som snakker språket. Hvor mange av de 5 millioner ser på Bones? Mest sannsynlig ikke så. Ja, nei, det er det, Anna. Så det er liksom, hadde du Giddy, hvis det var så lite? Jeg vet ikke, jeg liker genuinitet. Ja. Som om det ikke er perfekt, så i hvert fall worth the effort. Ja. Det gjelder egentlig alt, ikke bare norsk. Men det er jo... jeg husker ikke hvilket eksempel det var. Jo, det var jo faktisk den 12. kriger, eller hva var det for noe? 13. kriger? Ja, enten den 12. eller 13. Husker ikke. Ja, det er det. Jeg var den 7. kriger. Ja. Og da hørte du liksom at jeg tror det er nordmenn som prater, bare at de legger på den der jeg skal drikke julablott inn til heimen står på, vær så gud. Hvis jeg husker riktig, så var det vel norske, svenske og danske skuespillere, tror jeg, som liksom var de starten på en vits. Ja, som var de første 11 eller 12 krigere, ja. Det var svensken, dansken og nordmann som spilte en film, Robert De Niro. Nei, Antonio Banderas. Nå er det så rasiske kutt, men alle disse italienske og spanske navnene, de går litt sånn ihop. Ja, nei, det får være lov. Hvem er Antonio Banderas? Nei, han andre ene. Vi begynte å nevne Robert De Niro. Ja, det. Jo, selvfølgelig, never mind. Jeg vet jo hvem er. Ja, det er den 13. kriger. Han er den 13. kriger. Ja, stemmer. Kniger. Var ikke den litt sånn, koselig? Vet du hva, jeg husker ikke. Jeg så den på bussen fra en eller annen skoletur en gang eller noe sånt nå. Vi kan sjekke ratingen på IMDb når vi er så godt i gang. 6,6. Ja, nei, men det av det jeg husker, det er en verdt. Ja. Jeg bare husker, jeg synes det var så søtt hvordan han Banderas, han får jo en sånn jævla bastard sword fra en av disse her vikingene. Han klarer knapt å holde det, så ja. Da bruker han heller hele dagen på å file ned fanskapen til en sånn simitar. Men da blir det jo ganske maskin nå, gjør han ikke det? Med den... Jo, da gjør han jo så jævla skarp.
Ja. Han jo så rask, så liksom... jo da, han ble jo kastet over ende hvis han fikk en shoulder bash fra en av vikingene, men han dansa jo også rundt om da, hvis han gikk inn for det. Ja, der ser du. Speed kan slå brute av og til. Å ja, absolutt. Jeg har... gjennom neste hele den første playthroughen min av Bloodborne, så har jeg gått... bare gode gammeldags Sawbladen, den ene du kan begynne med, vet du. Ja. Ja. For den er rask. Og når du tar den der Transform-dritten, så du liksom... Du extenderen som en jævla sånn flip-racer. Så slår det noe så jævlig hardt, og det er raskt. Selv om jeg alltid har vært han der... Jeg bærer en hammer som er så stor at det helst trengs tre menn. Det er liksom sånn jeg alltid har vært, ja. Egentlig. Men nå begynner jeg å like gjerne sånn dual wield, eller bare én ting som er kjemperask. Enkel wield? Ja, egentlig. Hvordan det blir. Selv om en hammer er jo også enkelt wield, strengt talt. I digress. Skal vi ta noe herremenn? Ja, vi kan ta noe nærmere. Vi kan starte med Alene Theodorsen. Veldig dårlig på å komme på dilemma. Det går helt greit. Så jeg fyrer enda et spørsmål. Hva er det tidligste minnet dere husker? Ja, det er... jeg husker ikke hvor gammel jeg er, men det er før jeg har begynt på skolen. Ja. Jeg sitter i kjøkkenet, som også har en sånn dør som leder rett ut. Det var en sånn der terrassedør av noe slag. Og der sitter jeg og leker med opptreksbare dinosaurer. Ja. Jeg vet ikke hvorfor jeg husker det, jeg bare... That's mine. Jeg var kanskje fire, jeg vet ikke. 4-5. Ja. Nei, altså, det er liksom, spørsmålet er, hva har man fabrikert, og hva husker man faktisk? Men det første jeg er sikker på at jeg husker, det er OL på Lillehammer på TV. Ja. For det vet jeg skjedde. Ja, det vet du skjønner, ja. Ja, det er på en måte ikke noe... Jeg har også noe minner om at jeg kjører rundt på sykkel på verandaen, sånn trehjulsykkel på... Men sant, det kan jo være fabrikerte minner, jeg har sett et eller annet bilde fra det eller noe. Men jeg er sikker på at jeg så OL på TV. På TV. OL på Lillehammer på TV. Ja. Eventuelt OL på TV på Lillehammer. Ja, av TV-begivenheter, som jeg husker, bortsett fra det å være dritredd, pump og pilt... så ja. Var det vel Norge slo Brasil, tror jeg. Ja. Da var jeg vel 10, kanskje? Ja, du var vel 9. 9, ja. Du var vel stengt av 8, for det var sommeren 89. Nei, sommeren 98. Det er den eneste fotballkampen i mitt liv jeg har vært investert i. Ja. Jeg bryr meg jo sånn. Mitt ræva, må du vite. Men... akkurat det var litt tøft, det husker jeg. Det var sånn, du har fotballnasjonen Brasil liksom, som blir danket ut av Norge. Det var, den tror jeg ikke mange så komme. Nei. Og norske fotball... Det var derfor folk klikket så i vinkler når det skjedde over. Ja, og norske fotballkommentatorer har husket det nå i snart 30 år, skal sies. Ja, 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 den kommer jo aldri til å dø ut. Nei, det husker jeg den gangen. Vi ligger på 170. plass på FIFA-rankingen, men en gang så slo vi Brasil. Det er litt lille halmstrå som fotballnasjon Norge kan henge seg igjen i. Ah, isn't it fun? Isn't it fun? Eirik sier god kveld i stuen på kjøkkenet. God kveld? På kjøkkenet på badet. Litt humor der. Han har et spørsmål om Elder Scrolls. Oi, ja, kjør på. Vi vet jo at dere syns det meste er gjort bedre i Morrowind enn Skyrim. Men, er det noe dere syns Skyrim gjør bedre enn Morrowind? Stå på, karer, digger podcasten deres. Ja, magi. Uten tvil. Magi i Morrowind er garbage. Nei, er det det, ja? Jeg syns det. Det er morsommere, kanskje. Mye morsommere, fordi det har liksom mer en visual impact, da. Ja. Og det faktum at du... skal vi se, jeg tror ikke det er top level, men det er ganske høyt oppe level av Destruction Frost Magic i Skyrim. Mm. Så liksom tar jo... Du liksom maner opp en liten kugel, og så kaster du rett og slett ut en sånn
bevegende fuckings frozen orb som bare skyter fuckings istapper rundt seg. Så hvis et eller annet som ikke tåler is blir fanget I det, så blir den jo voldtatt. Ja. Og det da liksom å enten bare smette hendene sammen og kaste ut en sånn kjempejævel av det, eller hvis du har en sånn utømmelig manasøyle, bare drap en, kaste den, drap en, kaste den, drap en, kaste den, og være et fuckings maskingevær med disse spilsene, det synes jeg kjempegøy. Ja. Mens en magiker i Morrowind, spesielt early game, jo ubrukelig. Ja, det sant. Du så squishy. Ja, og så det den, ja. Og så det tom for mana. Så det tom for mana, ja. Ja. Og hvis du skal være magiker, så må du da helst være Breton, som jeg tror kanskje det beste valget egentlig. Eller hvis du skal bare uber-knullpupp magiker, så må du være high elf. Ja. Og high elf kanskje den mest rølpete klassen i Morrowind. Han har sånn 75% weakness to fire, 50% weakness to shock, 50% weakness to frost, etc. etc. Men de får jo da mest mana av hele fanskapen, fordi de har en sånn bonus-slag. Ja. Og så kobler du den opp med den fanskapen som gjør sånn at nei, det tegnet, Atronach, tror jeg det heter, ja. Som gir deg dobbelt så mye mana som det igjen, bare da at manaen din tar jo aldri å regener. Ikke når du sover. Du må drikke, liksom, potions og sånn. Så blir jo en gud helt til slutt. Ja. Da står du jo på siste bossen, liksom, og bare pelmer to spells, og så ferdig. Men, jeg vet ikke. Jeg synes ikke det har noe god feedback. Nei, jeg kan være litt enig der. Det det som moro I Morrowind, igjen, som knuser alle andre, I min mening, det alkemi. For det kan du abuse noe så inn I helvete. At, du kan liksom lage en Restore Fatigue Potion, som så faens dyr, fordi han så bra. Han varer liksom I 4 in-game uker, fordi du har så mye intellekt, at du bare går bort til denne her, enten denne scampen I ja, Caldera, kan. Eller så finner du denne mudcrabben ute I Hutt 80, som har 10.000 gull. Og så bare, ja, her en, vær så god, 10.000, yes, sell for all. Og så bare venter du 24 timer til neste dag, og så, ja, da inventory fullt igjen, ja, greit. En potion til, 10.000, takk skal du ha, og så... Rinse repeat. Så blir du en rik mann. Ja, det derfor jeg egentlig elsker Morrowind. Det fordi at hvis du vet hva du driver med, så kan du gjøre spillet til, så jævlig til din bitch, at det bare sånn. Du går jo bare rundt og farmer Dark Brotherhood members I begynnelsen. For det bare, ja, det sant. De selger jo så jævlig bra, de rustningene deres. Helt sjukt, egentlig. Jeg tar en videre mail. Fra Bjørnar. Hei Bjørnar. Oh, hallo Bjørnar. Bare kunne se film på kinoen. På kino, parentes bemerket. Kinoen vil kunne spille filmene du velger fra tid til tid. Det koster cirka 100 kroner å se filmen. Eller bare kunne se skrekkfilmer. Bare skrekkfilmer på kino? Nei, bare kunne se skrekkfilmer. Eller må se alle filmer på kino. Så må betale 100 kroner. Oh, ja, sånn, ja. Men du kan da velge hvilken film du vil se på kino da. Ok. Nei, jeg tar vel at kino, tror jeg. Jeg tror jeg tar kino. Egentlig ganske greit. Ikke at jeg har noe imot å se skrekkfilmer, men... Da lander jeg på ingen måte. Bare å se det resten av livet, det kan bli litt kjipt. Altså, det kule med skrekkfilmer at da har du jo et ganske bredt spekter. At da kan du liksom se på de verste verstingene av sånn... B-filmer, og bare koser deg gløgg ihjel med det, og, egentlig. Ja. Ikke ut bedre. Det hadde blitt litt for mye å gå, tror jeg. Ja. Og så tenker jeg som snuser, jeg kan bare slutte å snuse, og så kan jeg finansiere kino I stedet for. Og jeg ikke sånn at jeg kommer til å gå på kino hver dag. Nei, siste gang jeg gikk på kino, det var jo da Endgame, da. Ja. Men før der igjen? Oi, det lenge siden det. Eller det det? Nei, Infinity War så jeg... her, som jeg håper å si. Ja, det mye mulig. Oi, wow. Heter den rett og slett da I am number 6 eller noe sånt?
Det godt spørsmål. Jævlig sær og egentlig ikke noe særlig bra sci-fi. Jeg husker det var litt koselig likevel, for jeg gikk og så det med en kompis. Men det jo snakk om... Ja, det nærmer seg 10 år siden, tror jeg. Det såpass, ja. Ja, jeg ikke så ofte på kino. Nei. Da får vi dratt litt mer på kino da, kanskje. Med, for kan det hende du får lyst til å se litt film etter hvert? Ja, absolutt. Så det jo... ja, det noe... medaljens oppside. Ja. Jeg vil ta et gammelt dilemma, fra da du ikke var her. Ja. Bare fordi jeg veldig gjerne vil ha svaret ditt på det. Kjør på. 23 grader tropenatt, hver natt, uten form for aircondition. Her har jeg modifisert dilemma litt. Ja, ok. Bare fordi tropenatt hver natt vil basically bety end of the world. Så tingen sove på et rom som holder 23 grader hver natt, uten aircondition og sånt nå. Arch. Eller transplantere kjønnsod ditt på hodet, og du kan aldri dekke det til på noen sånn måte. Så du kommer til å få en sånn kuklugg. Ja. Nei, man blir vel vant til det jo da, gjør man ikke det? Til kukluggen, eller til varmen? Kukluggen. Ja, du der, ja. Jeg tror ikke jeg klarer, jeg tror ikke det aktuelt, rett og slett. Jeg tror ikke det. Ikke tropenatt. Da jeg altså så miserabel. At, ja nei. Da hadde jeg gitt kall på noe av det jeg liker mest i verden. Det å kose seg når dyna. Kunne jeg aldri gjort igjen. Nei, det kunne du ikke. Så da hadde jeg blitt han i avisa. Med kukk i panna. Altså, du transporterer ikke penis. Nei. Hva var det jeg skulle transplantere? Kjønnshår. Det var kjønnshår i panna, ja. Ja. Ja, ja, nei, men det kunne jeg bare inkorporert til et eller annet merkelig sveis. Ok. Det var sånn kjempestritt hår akkurat foran, sånn, og veldig selektive krøller du har, da. Jo, nei, du skjønner det, at... Det var et dilemma. Det var enten det eller jævlig varmt. Ja, nei, varmen ikke aktuelt, rett og slett. Nei, du da? Nei, jeg helt klart varmen. Jeg tror du vender deg til det. Ikke sjans. Tingen med varme og kulde, for så vidt, at sovner du så sovner du. Ja, men det det at jeg sliter så jævlig å sovne igjen når det gjelder varme. Ja. Nei, men jeg går for varmen. Det særlig for heller starte dagen min med en kald dusj. Ja, altså, den nok god. Det nok, ja. Den nok godere enn godest. Absolutt, absolutt. Da skal vi avslutte litt med spalten. Filosofihjørnet. Kan du spikere gelé til en tavle, etc.? Kan du spikere gelé fast veggen? Saft og svele filosofer! Hvilken vitenskapelig gjennombrudd vil ha størst påvirkning på mennesket? Altså, fremtidig? Ja. Kanskje ting vi forsker på nå, som vi ikke har helt klart å finne ut av enda. Ja, ja. Jeg tror... for det først er det fristende å svare intergalactic travel og sånne ting. Ja, ja, ja. Det å kunne liksom... dra bort. Må ut i det vide universet oppe si, og se om evig alene. Ja. Sjø. Men jeg tror før vi kommer dit, ja, så kommer vi til å klare å bli, om ikke udødelig, så kommer vi i hvert fall til å klare å bli jævlig gamle. Ja, det blir nok noe sånn genetisk extension av noe slag, ja. Om det gjennom kyborging eller hva faen, det... Og da blir vi plutselig jævlig mye folk. Vi blir det. Og da tror jeg vi må omstille oss litt. Og da begynner the interstellar travel. Ja. Da må vi populere andre planeter. Ja. Nei, det er et godt spørsmål. Altså,
skulle jeg si, det fristen å være kjedelig og safe og si det, det å endelig knekke kreftkoden. Det hadde jo vært jævlig bra. Ja. Det liksom den ene tingen som siden tiendes morgen, at vi gjør alltid leaps and bounds, men det bare... Det skjer ikke noe, sånn sett, må man på si. Nei. Men jo, enten den udødeligheten som du sier, eller teknologien nødvendig til å komme I kontakt med andre sivilisasjoner hvis de finnes. Så interstellar travel da. Ja. Åpne ormhull, eller hva faen, som relativt safe for travel, og de. Blir uansett med det raskeste faenskapen vi har, så kommer vi jo ingen sted. I det store og hele, liksom. Nei, det sant. Det er litt skummelt det også. Jeg, når jeg hører sånt, da får jeg litt sånn der inferiority-kompleks. Jeg tenker på det at, fy faen, jorda jo bare en liten flekk på liksom... En liten flekk på lakene, si. ja, et lite flekk på alle bestefedres største mord-crime scene, liksom. Ja. Det jo så mye ute der. Så det litt den igjen, skulle du si, The Great Silence, som det også blir kalt. Liksom, universet så svært, og vi der vi nå, må på si. Ja. Hvorfor det så jævlig stille der ute? Det fordi det svært, da. Jævlig svært, og så det liksom, det en sånn nervøs tanke, sånn, det så svært at vi ikke når frem til hverandre, eller det så svært og så dødt? Det også en litt sånn guffen tanke, en gang iblant, som treffer meg. Ja. Men, vi har mye å fikse med menneskeheten først, før vi skal begynne å deale med ting som kan være større eller på like linje med oss selv, tror jeg. Ja. Så vi har... Ja, nei, fortsett. Nei, for eksempel det å slutte å krige og sånn, det hadde jo vært greit. Det hadde vært... Hvertfall over petty shit, det liksom... Ja. Lønna seg lengden. Hvis vi hadde sluttet med slikt. Men, da avslutter vi på en down note med Svensens eksistensielle krise. Hæ? Så, takk. For at du har hørt på, altså ikke du da, men de som lytter til denne episoden av Sosiale med Bjørn Smittau og Jan-Martin Svensen. Hei sånn! Minner om at vi har en såkalt live podcast på Tilt, da Tiltcast, 6. oktober, sammen med en haug med andre kule... Kule dudes, dudettes, eller det noe dudettes? Ja, spilledåsene er vel da Dudettes, hele gjengen. Flott. Det var en herlig latter. Men ja, Saft og Svele, Facebook.com slash Saft og Svele, Patreon.com slash Saft og Svele, spesielt takk til Ghetto Boys, Kåre, Sigurd og han Thomas andre. Sig her! Og så snakkes vi på SoundCloud og Facebook og YouTube og alt mulig. Join oss på Discord. Et ketera. Fy, var det det? Og så det vel egentlig bare å ønske alle sammen en usædvanlig flott kveld. Ja. Og hei. Ja. Og svelg, mener jeg. Helg og svelg. ja. Sug og svelge. Hilsen Helge. Takk for I dag. Hva skjer når Helge har sugt ferdig? Nei. Hvem? Ja. Ja. Jeg vet du sa sad, men jeg ville ha ikke det. Ja, da kømmer den usad vanlig mye. ja, kan du bare si køm? Køm. ja da. Det trivelig det, altså. Ja da, jeg liker det, det ikke det. Trivelig med litt køm, si. ja, det var det du sa. Det var det du mente også, tror jeg. Ja. Køm I kusa, køm på ræva. Don't come for me, Argentina. The truth is I never said you.